President, det var interessant å høre om det indre liv i nei til EU for en stund tilbake. Men er det noe felt hvor EU virkelig har satt dagsorden, så må det vel være på forskningssamarbeidsområdet. Det neste rammeprogrammet Horizon 2020 som starter opp til neste år får altså en økning i budsjettene på ca. 50% i forhold til det forrige. Det er verdens største forskningssamarbeid, og det satses altså massivt, og her er Norge heldigvis med, selv om regjeringen var litt sen med å flagge det. Og da lurer jeg litt på om SV fremdeles er den oppfatningen som SV var for 4 år siden i forbindelse med stortingsvalgprogrammet for denne perioden, hvor man altså hadde et punkt hvor man sa at SV skulle sørge for at det ble gjort en kritisk gjennomgang av Norges deltakelse i EU-forskningsprogrammene, og hvor man pekte på den uheldige innflytelsen EU hadde på norsk forskningspolitikk. Gjelder dette fremdeles? President, en sånn gjennomgang er jo gjort. En sånn gjennomgang har vi gjort ordentlig, og den har vi lært masse av. Gjennomgangen av hvordan det 7. rammeprogrammet har fungert, og hvordan innflytelse det har på norsk forskning. Det har gitt oss noen gode nyheter, og det har gitt oss noen ikke fullt så gode nyheter. Det ikke fullt så gode nyheter er der hvor vi ikke klarer å få ut til våre felt nok det vi betaler mer inn enn vi får tilbake. Noen områder er sånn. Heldigvis er for eksempel miljøforskning, for eksempel marinforskning, blant de gode nyheterne vi har på bakgrunn av den gjennomgangen. Og jeg tror at vi skal bruke den gjennomgangen som vi hadde, det kritiske blikket vi hadde da vi hadde den gjennomgangen, til å sørge for at vi i neste runde får enda mer ut av å være med i EU-samarbeidet enn det vi fikk i denne runden.